Vi gikk i hvert fall tilbake til kua, ja. Du går og setter? Ja. I dag så gjorde Amin noe veldig dumt. Han smakte jo på brennvin som de hadde på markedet, og det gjorde jeg også. Men jeg smakte bare litt, men han smakte noen ganger for mye. Nei! Nei! Ja, det er ikke noe hvite skjeft på kua. Nei! Amin, drikk litt vann da. Kom igjen! Husj! Han trekker seg. Ja, får du faen ikke en bitte? Nei, har. Men det er din egen feil, lille venn. Det er ikke min egen feil. Det er det vel. Han får ikke det jeg skal... Amin vil jo da tøffe seg veldig med denne spriten, og har jo gått rundt og sagt i lang tid at han tåler mye alkohol, og blir ikke så fort full. Men han ble jo da, for å si det mildt, drita kanon. Han er såpass utkjørt kroppslig, fysisk, at det gikk veldig til hodet hans. Så han ble kanonfull. Og det var ikke noe vakkert syn, så jeg måtte jo ta med av henne etterpå. Så det var en sak som jeg gjerne skal skje til at ikke har skjedd. For han har ikke bra nå. Jeg håper faktisk han husker på det, så han skjønner hvor dumt han har oppført seg. Så. For jeg måtte jo fysisk holde den fast, så... Nei, det er ikke bra. Det var dumt å se på. Men jeg er litt bekymret for gutten, faktisk. Hvis gruppa hadde vært moten før, så føler han ikke at det er mindre moten nå, da. Følgene av det der, det blir spennende å se hva som skjer.